Ja, for dere husker kanskje at jeg tok et lite oppgjør med de eldre seerne i forrige program. Og dagen etter forrige program så tikket det inn en faks fra en kar oppe i Skattval. Han er født 2. april 1938. Gratulerer med dagen på etterskudd forresten. Og han skriver følgende. Viser til siste torsdagsklubb hvor Otto Jespersen omtalte personer over 60 år. Jeg utfordrer Otto Jespersen. Vi skal løpe opp hele Karl Johans gate. Du skal få 100 meters forsprang. Enda jeg skal løpe fra det frekke Fleskeberget. Men du tør vel ikke? Du har vel bare fått utlevert muskler i den store, stygge, veltrente kjeften din. Hilsen Paul. Ok, Paul. Du drar deg altså stygt mot 70. Jeg skjønner at du er fornøyd der du sitter foran TV-en og tøyer ut etter nok en lang og formålsløs røpetur. Men Jespersen er kanskje svær i kjeften, ja. Men se hvor fort jeg kan løpe. Ærlig talt, hva får jeg til å tro at jeg tar det som et nedlag og ser den skrinne trønder av hva de forsvinner rundt utsjørnet? Jeg har et par ting å si til deg og andre ytterliggående motionister som sitter hjemme og tenker han der Jespersen skulle jeg likt å løpe fra, gitt. Så fort det blir vår i lufta, så kommer dere krypende fram fra hvert eneste rotvelt i utkant Norge og trekker inn hit til hovedstaden for å delta i alle de syke mosjonsløpene som dere har greid å påtvinge oss siviliserte. Dere lammer tungtrafikken, dere forstyrrer blotterne, dere griser ned rundkjøringene våre med den flytende avføringen deres. Og for hvert steg dere løper, så løsner huden mer og mer fra skrotten til den henger og slenger som en gammel poncho omkring dere. Skjelett størrelse 10, hud størrelse 15, ikke sant? Mange husker sikkert de veldig stramme museflettene til Grete Waitz. Det var rett og slett et desperat forsøk på å prøve å holde overflødige hudflakk unna luftveiene. Hun visste nemlig bedre enn noen at hvis strikken hadde røket, så ville hele trynet hennes i løpet av et sekund forsvinne inn i kjeften på henne. Og dere hundeeiere der ute, dere sitter vel nå og godter dere og tenker at der fikk de jævla mosjonistene som fortjent. Samtidig som dere puster lettet ut over at dere slapp unna denne gangen også, men der tok dere grundig feil. For nå er jeg grundig lei av å tråkke rundt i avføringen til disse stinkende, firbente bakteriebombene som slikker seg selv mellom beina først, for så å gi matmor et skikkelig tungekyss etterpå. Og dere hundeeiere, hvor har dere det fra at hundene deres er så fordømt intelligente egentlig? Hunder er jo ikke noe annet enn HVPU-utgaven av ulver. Prøv å sette den utrolig intelligente bikkja di bak rattet på en bil med campingvogn bak. Og be en rygge og se hvor langt den kommer før campingvogna tverser. Og når det gjelder de såkalte unnværlige blindehundene, nå er det på tide at dere blinde tør å ta føringa sjøl, i stedet for å la en under middels intelligent bikkje bestemme hvor ferden skal gå. Det er en grunn til at vi fant opp hvit stokk og solbriller. Og så sier dere kanskje, ja, men hva med sirkushundene da? Disse stolte dyrene som kaster seg fryktløst gjennom brennende ringer, kun iført en ettersittende liten buksedrakt. Her er det bare én ting å si. Dverger gjør samme nytten og vel så det. Og noen av dere sier kanskje, men det må da vel være noe vi kan bruke hunder til? Hva hvis vi fyller dem opp med hvitmaling og gir dem et klyster og bruker dem til å merke tennisbaner? Artig tenkt, men selv der har vi maskiner som er langt mer pålitelige. Nei, folkens, la oss ta et skikkelig skippertak sammen nå når det er vår, og avlive disse bikkjene en gang for alle. Så vi får et hundefritt samfunn der vi mennesker igjen kan komme i fokus. Og for at dere hundeeiere ikke skal henge med geipen, så kan vi jo si at dere får en drakbånd på 500 spenn per kropp. En sånn dugnad trenger imidlertid ikke dere mosjonistfundamentalister. Dere klarer utmerket godt å ta livet av dere sjøl bare ved å halse av gårde til pumpa stopper, ikke sant? Det eneste som trekker ned der, det er at det er mine skattepenger som holder liv i det der det ligger i respirator, og hele slekta sitter rundt og krangler om hvem som skal skru av respiratoren. Så Paul fra Skattval, som du skjønner, så takker jeg nei til å løpe om kapp med deg nedover Karl Johan. Det var egentlig bare det jeg hadde tenkt å si. Takk for invitasjonen.